Dette er Line Margrethe Rustad, Elverums neste ordfører. Ja! Elverum skal være en moderne, grønn by. Venstre vil skifte ut bilparken, og jeg vil kjempe for at vi skal bruke de fineste arealene vi har i leire. Ikke på bil, men på folk. Vi skal bygge ut ned mot elva, så vi kan drikke iskaldt øl og kaffe i sommervarmen ved elva. Det er klart vi skal ha Line som ordfører i Elverum. Skal vi ta unga våre på alvor, må vi satse på læreren. Venstre vil ha et kompetanseår for lærere, og jeg vil pusse opp Søbakken, Hanstad og bygge en ny skole i sør. Skal vi akke, Line? Vi prøver. Nå er det på tide at vi får en dame som ordfører! Ja! Line, så klart! Ja, så bare...